Takk, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kunnskapsministeren. Elever i videregående skole har ifølge regelverket plikt til å delta i praksis på fastsatte prøver, sånn at læreren får grunnlag for vurdering i faget. Ifølge lærere slås denne plikten i hjel av at læreren plikter å varsle eleven på forhånd dersom det er fare for at det ikke er grunnlag for å sette karakter, noe mange elever synes å innrette seg etter. Nå etterlyses i stedet mer generelle regler for fremmøte i faget for å ha rett til vurdering. Vil statsråden vurdere regelendringer? Statsråd Kristin Halvorsen. President, de siste årene har vi vært svært opptatt av å forbedre vurderingsarbeidet i skolen, både gjennom tydelig regelverk, bedre veiledning om dette og gjennom kompetanseheving for å sikre høy kvalitet i lærernes arbeid med vurdering. Å sikre elevene riktig og rettferdig karaktersetting har vært et viktig siktemål. Elevene har rett til vurdering, men det kan heller ikke være noen tvil om at de har plikt til å være til stede og delta, slik at læreren får et grunnlag for vurderingen. Jeg ser at det er behov for å sikre at dette kommer enda bedre fram i vurderingsforskriften, og har derfor tatt initiativ til en justering av den på dette punktet. Selv om det er frivillig å ta imot et tilbud om videregående opplæring, er det ikke slik at elever står fritt til å velge hvor mye de vil delta i opplæringen dersom de har tatt imot tilbudet. Dette innbefatter også deltagelser på prøver. Det følger således av opplæringslovens paragraf 3-4 at elevene, det gjelder også for lærerkandidater og lærlinger, skal være aktivt med i opplæringen. Ansvaret for å skaffe grunnlag for vurdering i fag er regulert i forskrift til opplæringslovens paragraf 3-3. Forståelsen av denne bestemmelsen er utdypet i et rundskriv fra Utdanningsdirektoratet. Det er fastsatt at både læreren og eleven har ansvar for at læreren har grunnlag for å vurdere elevens kompetanse i faget. Eleven skal møte til og delta i opplæringen, mens læreren skal legge til rette opplæringen, slik at elevene får mulighet til å vise sin kompetanse. Disse pliktene må ses i sammenheng. Det betyr for eksempel at eleven ikke kan være fraværende i opplæringen i store deler av året, for så like før standpunktkarakteren skal fastsettes, kreve en stor prøve som gir læreren grunnlag for vurdering. Dersom fraværet skyldes dokumentert fravær, som for eksempel sykdom, skal læreren likevel strekke seg for at eleven skal få mulighet til å vise sin kompetanse. Selv om læreren må strekke seg i visse situasjoner for å få et tilstrekkelig vurderingsgrunnlag, kan ingen kreve det urimelige av læreren i denne sammenhengen. Her må læreren utvise et skjønn, men det er ikke overlatt til eleven å bestemme det. Dersom elevens fravær er stort, vil det kunne bety at læreren ikke har tilstrekkelig vurderingsgrunnlag, og at eleven ikke får halvårsvurdering eller standpunktvurdering. Disse bestemmelsene i forskriften om vurdering av elever ble endret med virkning fra og med høsten 2009. Og jeg har møtt mange synspunkter på bestemmelsene om lærerens plikt etter forskrift paragraf 3-3 tredje ledd om å skaffe seg vurderingsgrunnlag, og flere har hevdet at lærernes forpliktelser nå går for langt. Jeg ser at formuleringen i dagens forskrift og rundskriv fra Utdanningsdirektoratet har blitt tolket i retning av at læreren har svært omfattende plikter til å skaffe seg et slikt vurderingsgrunnlag, noe som ikke var intensjonen. For at bestemmelsen i større grad skal vise at både lærere og elev har ansvar for vurderingsgrunnlaget, ønsker jeg å justere bestemmelsen i forskriften. Utdanningsdirektoratet sendte derfor den 23. mars i år en justert forskriftsbestemmelse til høring på dette tidspunktet. Og i tillegg til den offentlige høringen skal det også innhentes synspunkter fra en del enkeltlærere for å sikre oss at vi nå har et godt verktøy. Høringsfristen er 23. juni i år. Ja, jeg takker statsråden for svaret, som for så vidt er oppløftende. Og senest sist lørdag i Aftenposten kunne vi jo lese noen sitater fra lærere som hadde tydelig gitt til kjenne hvor håpløs de mener situasjonen er. Og det er en generøs tilbud fra samfunnet å gi rett til videregående opplæring, men det er også sannelig da viktig at man skjønner at når man får en sånn rett, så innebærer det faktisk også en plikt å fylle den rettigheten og de årene med skolearbeid og ikke alt mulig annet. Men jeg har en utfordring til statsråden, for jeg tenker at jeg tror ikke norske videregående skoleelever kommer til å gi seg i kast med lange forskrifter og lete etter paragrafer i opplæringsloven, så jeg lurer på, er det en idé
og faktisk tenke seg at nesten myndige elever, og noen er myndige når de går i videregående opplæring, faktisk skulle inngå en kontrakt med skolen ved skolestart, hvor de liksom er veldig tydelige på hva slags plikter de også skal ha, og som følger med den retten å si ja til videregående opplæring. Statsråd Kristin Halvorsen. Det er ikke sikkert det noe dum idé, men jeg ville kanskje sende den utfordringen videre til enkelte skoler, fordi på mange skoler går dette helt greit. Så har det kommet en oppfatning som vi nå tydelig justerer, ikke fordi jeg mener at det har vært grunnlag for den, men fordi det er helt opplagt at en del av de barna som vi har oppdratt er meget bevisste rettighetsbarn, og leser forskrifter og paragrafer, og slår i bordet med sin forståelse av hvordan dette skal være, og lærere har strukket seg veldig langt i forhold til å tilrettelegge for et grunnlag for å gi karakter. Det mener vi det er behov for å presisere på en sånn måte at elevene forstår at de har plikt, når de har tatt imot et tilbud om videregående opplæring, til å møte og til å å opptre sånn at det er lett for læreren å sette en standpunktkarakter. Så kan det unntaksvis være situasjoner rundt sykdom og så videre, som gjør at læreren må tilrettelegge på et annet vis. Men jeg synes det er en god idé å formidle videre til skolene at hvis man har stadig grensesprengende prøvelser av bestemmelsene, så kan dette være et virkemiddel. Ja, jeg synes kanskje ikke det er så enkelt at vi skulle gjøre det her til en sak opp til den enkelte skole. Jeg tenker sånn at sånn som skolen fungerer i dag, så har vi faktisk ikke noe særlig andre forventninger til 16-, 17-, 18-, 19-åringer som vi har til 6-7-åringer når de starter på skolen. Og det at det var et visst progresjon i forhold til hva slags ansvar eller hva slags forpliktelser også elevene skal skjønne at det innebærer når man kommer videre oppover i skoleløpet, det kunne også reflekteres i en type kontrakt som 16-åringen når han begynner på videregående, eller for hvert av de årene i videregående, hvor man faktisk skrev under på, hvor man tok et personlig ansvar for å være til stede, til å sikre seg at lærerne får grunnlag for vurdering. For det er ingen tvil om vi er opptatt av å fange tidstyver i skolen. Så sier jo lærere i videregående skole at det er et betydelig arbeid å drive og overvåke elevene og følge med at de er nok til stede for at man i neste omgang skal ha ryggen fri og ha dokumentert godt nok at man har varslet når de ikke er til stede i undervisningen. Så jeg skulle ønske at statsråden ville si at en sånn kontrakt skulle være et must og et obligatorisk for videregående opplæring i Norge. Statsråd Kristin Halvorsen. Nå håper jo jeg at den justeringen av forskriften som vi har på høring, i seg selv vil bidra til at tidsbruken rundt dette begrenses sterkt, og at det i seg selv vil bety at elevene ser at de har selv et ansvar for å delta i undervisningen og møte på prøver, sånn at læreren har et grunnlag for å sette en standpunktkarakter. Det er hele bakgrunnen for å ta det initiativet. Og så punkt 2, jeg er ekstremt opptatt av effektiv tidsbruk i skolen. På mange skoler er ikke dette noe stort problem, og elevene er fullt klare over hva slags ansvar de har. Jeg ser ingen grunn til å pålegge dem fra sentralt hold å lage en masse kontrakter og underskrive og styre med det. Men på en del skoler kan det være en utfordring at man er ubevisst eller tror man har andre rettigheter enn det man faktisk har. Og der kan det være et virkemiddel. Så jeg vil først vurdere hva slags tidsbruk dette medfører, og om det er behov for det, før jeg vil mene at dette er noe som vi skal påtvinge alle videregående skoler i Norge å gjennomføre.